Hei hei, det Øystein fra Wild Voss her. I dag jeg på Staup igjen, og jeg tenkte jeg skulle snakke litt om utstyr. Det kjempestas. Så i dag blir det litt grann prat om hva som kan være godt utstyr å ha med seg på klatreklippet når man skal klatre på sportsklatreruter da. Her har jeg linet opp en del av det utstyret som jeg tenker brukbart og smart. For å bruke til sportsklatring på lavlandsklippet. Sko, tau, hjelm. En liten nøttepirker ligger der borte. Og så det ekspressslynger. Noen klemknuteslynger. Klatreselen min ligger der. Jeg har noen skrukarabinere, en taubrems. Så har jeg noen slynger. En ferdig sydd grønn 120 cm slynge, og så har jeg to som jeg har laget selv med å knyte sammen. Så si litt mer om dette utstyret jeg. I litt sånn rekkefølge og litt mer detalj. Vi ser at det en del utstyr her. Det noen tusenlapper utstyr. Men jeg tenker at dette en bra sånn basis å ha. Enten du skal nøye deg med sportsklatring, eller om du har tenkt å gå videre til andre sjangre, for eksempel klatring på egne sikringer. Klatreselen, også kalt sitteselen. Den her er laget for egentlig alle former for klatring. Så, og det kan du si basisutstyr. Så den satt sammen av egentlig i hovedsak tre deler. Det jo da det store hoftebeltet som jeg holder opp nå, som skal være rundt livet. Og så under der ser man da to løkker til, det lårløkkene som beina skal ned i. Så nå står jeg og ser på denne selen fra forfra. Og så har man noen spenner her for å stramme hoftebeltet. Og den jeg løfter opp nå kalles for sentralløkke. Den kobler sammen hoftebeltet og lårløkkene. Denne her laget av en produsent som heter Black Diamond. Og en klatresele som tilpasset en slags allsidig klatring da, men som også kan funke ganske bra på klatring til fjells, rett og slett fordi at den har gode justeringsmuligheter også i lårløkkene. Så det ofte der du kan se forskjellen på om en sele egner seg for fjellklatring eller eventuelt brevandring, i hvilken grad du kan justere og åpne lårløkkene. Det en fordel hvis du må ta på deg en regnbukse mens du innbindet i tau, for eksempel, så det det mulig med den typen sæle, men andre sæler åpner ikke nødvendigvis for det. Da. Så det noe med disse utstyrsløkkene. Da. De tåler jo ikke last, men de avgjør jo hvor mye utstyr du kan feste på sælen og ta med dig. Så fire en slags standard. Klatresæle har vanlig levetid på ubrukt maks 10 år. Brukes den jevnlig, så vil 5 år være en grense. Og inspiser da utstyret regelmessig, sånn at du ser om disse slitedelene her i front, rundt sentralløkka, om det blir frynsete og slitt her, så kan det være greit å skaffe seg en ny sele. Klatreselen bør du ikke kjøpe brukt. Klatretau. Det som vi har liggende her, det et såkalt heltau, et dynamisk heltau, 60 meter langt. Dette her blitt noen år gammelt, 3-4 år, så det har litt tegn på slitasje, ser vi, i strømpen. Det kalles et strømpetau fordi det har en vevd strømpe som beskytter en kjerne som bærer last. Man kan ane det igjen her, at det noen hvite sånne nylonfibre i midten, og så det en gul strømpe rundt. Så prinsippet da at du har en beskyttende del og en lastbærende del. Vanligvis så tau du får kjøpt over disk i dag, de impregnerte fra produsenten, og det kan være smart med impregnerte tau. Da de litt mer motstandsdyktige mot støv og skitt, og bevarer de dynamiske egenskapene sine, altså strikkegenskapene, selv om det blir litt vått. Da. Tau har begrenset levetid og slites avhengig av bruk, men litt sånn som for sæler, maks 10 år, selv om det ikke har vært brukt i hele tatt. Normal, sånn, regelmessig bruk, maks 5 år.
brukes de hyppig og typ som flere ganger I uka og variabelt bruk ute og inne og rundt omkring, så, så kanskje de ikke tåler mer enn et par sesonger. Så klassisk bredde på et, eller tjukkelse på et sånt heltau en rundt 10 mm. 60 meter kan være en bra lengde. Kan ofte være lurt å skaffe seg en taubag til tauet sitt, sånn at når man ute på kregget og utsettes for boss og groms på bakken, så, så kan man ha tauet spredd opp I en sånn bag eller utover en sånn duk, og så, så sparer man tauet litt. Tau kjøpes heller ikke brukt. Her har vi hjelm. Man vil se at det ganske mange som ikke bruker hjelm på klatreklippet, men den har nå to bruksområder. Det ene jo å beskytte mot fallende gjenstander, for eksempel stein, som andre røsker løs. Det andre jo at det fort å dunke I hodet, særlig hvis man får et uventet fall, så kan man bli vippet rundt og, og få huet I fjellet, og det ikke greit, så da kan hjelmen avta. Sikreren kan også da ha hjelm på seg. Sånn som på staup her nå, så er det klipper hvor, hvor det nyetablerte ruter med fjellkvalitet som varierer noe, så her kan det komme ned fjell av og til, og da, eller stein, og da det fordel å ha hjelm på seg. Da. Tåler en del juling denne her. Dette sånn plasthjelm fra Petzl, den tåler en del, men den bør jo behandles litt som med andakt, ikke moses opp I en sekk og ikke sittes på og herjes med for mye. Da. Hvis den får en tung kakk og blir sprekt av sin, så skal den byttes ut. Så har vi over I en sånn jungelverden full av muligheter, klatresko, og der det jo litt sånn smak og behag. Denne her har jeg vært veldig fornøyd med, fordi den passer foten min veldig godt. Jeg ikke noe sånn rev på å forklare hvilke superegenskaper de forskjellige typene sko skal ha, men når du I butikk og skal ha deg sko, så det din første klatresko, så, så tenk at du skal kunne gå rundt på gulvet med den, uten at det skal være smertefullt. Jo mer erfaring du får som klatrer, jo tettere vil du at skoen skal sitte, og jo mer presis kontakt med fjellet vil du ha. Men som et utgangspunkt så, så gå for noe som føles greit på foten fra starten av. Så kan det jo også selvsagt være greit å ha to par hvis man vil det, med litt ulike egenskaper. Skal man klatre bratt inne eller buldre, så kan man kanskje ha en type, og skal du ut og klatre på litt lettere ruter, lange ruter, så kanskje velge noe som litt mer comfy og litt mykere såle. Kanskje litt overraskende å ta fram en nøttepirker. Dette jo egentlig utstyr til kileklatring, hvor man da bruker denne her tuppen til å pirke løs sikringsutstyr som litt vanskelig å få ut av sprekker. Men dette her anvendelig til flere ting. For det første så kan man jo plukke vekk løse steiner og løst fjell I sprekkformasjoner I fjellet og renske vekk jord og grums med denne spissen på denne her. I tillegg så kan man ofte komme over løse hengere på boltruter. Og da vil disse hølene her kunne brukes til å stramme løse muttere. Og det kan av og til være litt sånn lifesaver-opplegg. Klippes lett på selen med denne her. Så har vi ekspressslinger da. Det jo sett av to karabinere festet sammen med en slinge. Som dette her, og det som kan være verdt å si om dette her, det at man bør passe på å holde styr på hvilken karabiner man fester I bolt og hvilken man fester I tau. Så ikke bland de. Ofte jo slinga rigga sånn som dette, med en litt sånn løs og romslig fleksibel ende som festes I bolten, og en mer sånn stiv og ubevegelig del som til tauet. Så her I dette tilfellet har jeg en wire-karabiner som tauet skal inn I, og en vanlig karabiner som går I bolten. Og det som man ofte vil se, det at den boltekarabineren får noen slitasjespor øverst, hvis man driver og faller I slinga. Og de sporene de skal helst ikke drive og gnage på tau, derfor vil du ikke blande de to binerne sitt bruksområde. Da. Slinga I midten den kan byttes ut ganske enkelt, så etter 5 år så det på tid å bytte slinga. Da. Hvorfor hvis du har klatret en del? Maks 10 år på nylonslinga også. Så her har vi en med wire port. Og her borte har vi en annen variant som like god.
Og den har vanlige karabinere både opp og nede. Så eneste bruksforskjell på de egentlig at den wire-karabiner, den egner seg bedre på liksom isete forhold, snø og is, og dette kan kanskje være gode slinger å ha med seg til isklatringa, eller på bre. Mens disse her, de iser til litt kjappe da. En anvendelig del av klatreutstyret disse klemknuteslingene som jeg har her. Jeg har tre stykker her, litt forskjellig farge og tjukkelse det på de. De kommer til anvendelse blant annet ved rappell og en del andre kameratredningssituasjoner. De veier nesten ingenting og gir deg store muligheter for å løse en hel rekke situasjoner. Du kjøper dem i butikk som metervare, og den blå her, det er 6 mm statisk nylontau, som man kan kjøpe noen meter av og kappe og knyte egne klemknuteslinger da. Så dette her er vel her kappet en lengde på en meter omtrent. Hvis du holder armen utstrekt og holder tauet da fra fingertupp og innover mot overkroppen, så skal du kunne nå fra fingertupp og inn mot cirka midt på brystet da. Det passer lengde. Når den ferdig knytt, så skal det være cirka like stor som underarmen, eller like lang som underarmen, denne slingen. Dobbel fiskeknute, så lang nok tamper litt viktig da. Pass på at ikke de frynser opp. Slites ganske fort da, så jeg pleier også å bytte disse slingene relativt fort når jeg har brukt dem en del, så hvert tredje-fjerde år pleier jeg egentlig å bare bytte alt. Det koster de ganske lite. Det kan være greit å ha i hvert fall en litt sånn tynnere en, 5 mm, til bruk på litt tynnere tau eller på enkelt tau da. Her har vi en hylsebrems, en taubrems. Helt sånn standard basic opplegg. To åpninger, så har den sånne freste spor som kan gi ekstra bremsekraft. Og så det laget noen sånne illustrasjoner på den for å gi noen indikasjoner på hvordan tauet skal tres gjennom denne her. Så dette en type taubrems. Det finnes ganske mange på markedet, men jeg tenker at dette en anvendelig taubrems som alle kan ha. Også ferskinger. Og altså disse sporene, de trenger man strengt tatt ikke, men de kan som sagt være hjelpsomme hvis du bruker litt tynne tau, eller hvis du bruker helt nye tau som glatte, så kan de gi deg ekstra bremseeffekt da. Kjøpes gjerne sammen med skrukarabiner. Tåler masse juling, men observer her oppi hvordan slitasjen fra tauet kan file vekk deler av metallet og skape skarpe kanter over tid da. Så med regelmessig bruk så vil det være behov for å inspisere og overvåke det. Skarpe kanter vil slite på tauet. Et lite knippe med skrukarabinere bør man ha. Det jo først og fremst hvis man skal rigge noe tau, rappellere, henge opp topptau og så videre, så kan det være greit å ha et par ekstra skrukarabinere med seg i sekken. Denne her bruker jeg til taubremsen, og vi ser det på toppen her at tauet har løpt gjennom her en del ganger allerede. Denne kjøpte jeg bare for et par måneder siden, men over tid så vil de slitasjesporene bli tydelige. Dette en pæreform av karabiner, eller en HMS-karabiner. Litt god og stor, på plass til hele hånda inni. Det kan være en fordel hvis den får en fastlåst lås. Ja, så den hører liksom med taubremsen den da. Og så har man disse D-formede karabinerne, som litt mindre. Anvendelig størrelse til for eksempel ringing av topptau, eller ja, andre typer innkoblinger. Da. Disse tåler i utgangspunktet lang brukstid. Det som avgjørende er å observere slitasjesporene etter tau, og ellers ikke så mye annet enn å sjekke at låsemuffene virker som de skal. Det kan være greit å skylle vekk smuss og drit innimellom, og eventuelt smøre litt ramme med sånn her VD-40 eller og sånn type smørolje. Bortsett fra det så tåler disse her lang tidsbruk da. Siste punkt på utstyrsprogrammet, litt sånn slynger, lengre slynger. Så her har jeg en grønn slynge som 120 cm i åpen tilstand. Den ferdig sydd, ser vi, så den levert sånn fra produsent. Den laget et stoff som heter Dyneema, altså et slags syntetstoff som tåler mye last, men som sårbart for friksjonsvarme da. Så den kan først og fremst brukes i åpen tilstand, altså uten så mye knuter og sånt.
Og så har jeg kjøpt inn noe båndslenge. Dette vel 16 mm nylonslengebånd som man får kjøpt på rull i butikken, på skandinavisk for eksempel. Kan man kjøpe seg, sånn som her, mellom 5 og 6 meter og knyte seg en slenge ved hjelp av dobbelt fiskeknute. Så har man en allsidig slenge som man kan bruke til forskjellige typer standplassforankringer. Både til rappellfester og i naturlig sikre klatring. Og det samme er egentlig bruksområdet til denne ved siden her. Samme historien, du kjøper på rull i butikk. Dette er 7 mm statisk nylontau. 6 meter kanskje, eller 5,5 meter. Og så har jeg knyttet sammen med dobbelt fiskeknute her. Så her er det å passe på at tampene blir lange nok, og at ikke de frynser opp igjen. Så bruksområdet er som for annet nylon og sånn syntetstoff, altså maksimalt 5 år i aktiv bruk. Inspiseres regelmessig og holdes unna ting som kan slite på dem. Skarpe kanter, syrer, løsemidler, sterkt sollys. Ja. Så dette er utstyr som ikke koster stort, og som er veldig anvendelig i mange sammenhenger.